Men sånne passbilder, å ta som passbilder, det er ikke alltid like festlig. At du går inn i boksen, og så sitter du der, så skal du glane inn i en sånn glassvegg, og så skal du prøve å få håret til å se skikkelig ut, og så skal du smile når det kommer sånn rødt lys. Spesielt ille var det vel for dem som hadde rotet seg inn i den fotoboksen hvor vi hadde byttet ut fotoapparatet med et skjult fjernsynskamera, og så hadde vi installert en høyttaler og en mikrofon inni der, sånn at vi kunne følge med på hva som foregikk. God ettermiddag og velkommen inn i denne boksen som er levert av Better Class Photo International. Før fotograferingen starter, vil vi gjerne gi noen tips som kanskje kan hjelpe til å gi et bedre resultat. Se godt på speilbildet foran dem på glassruten, slik ja. Høyden ser bra ut. Det er riktig. Vær nøye med håret. Kanskje du skulle ta kammen opp igjen, eller børsten, en gang til, og forsøke å få håret litt mer bort fra pannen. Litt mer opp, kanskje. En tanke. Se godt på speilbildet en gang til. Er de fornøyde nå? Jeg tør vi spørre hva de skal bruke bildet til. Bankkort. Pass. Ja, dette er et godt passbilde. Jeg skal ikke bruke passet likevel. Pass på at de får lyggen godt fram nå. Nei! Og så putter vi på penger. Nei. Lyggen skal ikke foran. Sånn. Kan de forsøke å forandre hvorfor sånn slik at skilen kommer fra andre siden? På den andre siden? Riktig. Forsøk å legge håret over til den andre siden. Det gjorde jeg ikke. Slik ja. Det ser mye bedre ut. Sånn ja. Får man bort musten bak den. Dette blir veldig bra. Slik. Da er vi klar. Er de klar? Oi, tok bilen meg nå. Vent, vent, vent. Hallo de. De er vist ikke helt i fokus. De får en sjanse til. Får jeg en sjanse til? Det skjønte jeg ikke. Ikke de. Ikke jeg. Person nummer to vil de gå litt lenger tilbake. Sånn. Og få håret vekk fra ansiktet, er de snitt. Må bli den bare... Er de fornøyd? Ja, men... Skal vi forsøke å ta ett sammen, alle tre? Ett sammen, alle tre. Dette er en spesiell bonus som vi har i dag. Og så smiler vi. Bob! Takk for besøket. Og disse bildene kan de se i 6:30 på fjernsynet den 16. februar. Nei. Takk for oppmerksomheten. Nei. Ja, det er kanskje stygt å lure folk på den måten her, men de som jeg så her, de tok det som en spøk og lot oss få lov å vise det. Ja, de gjorde det. Ingen var hårsår, men pass på neste gang du går inn i en fotoboks og skal ta bilder. Ja, spesielt i de boksene til Better Pass Photo International.